Havana Grail, Red One, Miss Worldwide, from Miami, Morocco, to Australia, to the world. Dale. Først har jeg kommet av 224 hours av Vindblian, og så har jeg på hele øynet på under motstand på øynene. Så tar jeg Two-Face Natural Eye i hovedkont og topp en kylgås, og tar fargen i innekanten av øyet og duser litt ut utover, men ikke helt ut. Så tar jeg fargen Sexy Tradegon, som liksom er undergrunnen av kladdfargen, og tar den ytterkanten av øyet litt i globalen, men ikke helt. Så tar jeg disse to peachfargene og blander sammen med Sexy for å få en litt sånn mer lilla farge, og ikke så veldig vinaktig. Og tusen ut med MAC 2.17. Så tar jeg Sexy Tradegon under øyet mitt, litt ytterst, men ikke helt, og fortsetter å duse. Så tar jeg på mascara, så ikke all øyekikken skal synes så veldig når vi skal ta på maskeøyster, for da kan man se om det blir naturlig. Så tar jeg Superliner fra L'Oreal, som er svart, og liner så nærmere ut som mulig, for at vippen skal se mest naturlig ut. Jeg tar litt. Mens vippen skal tørke, så tar jeg bare på mitt eyeliner på våtkantene, bare for å få litt mer på øynene. Så når lina tørker, tar jeg bare vippene forsiktig på. Husk å presse i enden. Begge endene av vippen, bare for at de skal sitte. Run them, run them, run them.